og velkommen tilbake til Normal Twins. Jeg Guro, og i dag skal vi teste noen kjøkkendingser spesifikt for popcorn. Fordi Pia hadde fant masse morsomme greier for popcorn på eBay, og da bare sånn, da lager vi en egen video bare til popcorn. Så vi kommer til å være lei av popcorn når denne uka her er ferdig. Vi har feilet litt, og så har vi bare nok popcorn til å teste en av disse dingsene nå med en gang, men det gjør ikke noe. For ellers hadde det blitt veldig mye popcorn. Den vi skal teste er den her. Ser egentlig ut som en fancy serveringsbolle for meg, eller en antenne, en hatt, hvem vet. Det som er også med de her er at du skal slippe å bruke olje eller smør eller noe sånt. I morgen så skal vi teste den her, eller den her, den kom i en veldig knus eske. Den er også den eneste av disse dingsene som kom i en eske. Den her er litt mer sånn solid, og skal vel være den veien her da, antar jeg. Hvem vet, det finner vi ut av i morgen. Og så skal vi teste en sånn fancy røven, som jeg vil tro at fungerer på samme måte som det her. De er veldig like i stoffet i hvert fall. Bare at jeg synes den røde var finere. Inni her så ser dere forskjellige liksom groper, eller hva jeg skal kalle det. Vi antar at vi skal fylle popcorn ned i det nederste her, og så opp til kanten, og ikke over, for da tror jeg kanskje bollen blir for full. Og skal du ha mye popcorn, så får du heller gjøre det i flere omganger. Da heller vi popcorn oppi. Det var jo enkelt nok. Så skal vi lokke den igjen. Da måtte Pia komme og hjelpe meg. Sånn. Da setter vi den i mikroen på 900 watt i tydeligvis 3 minutter. Det meste mikroen vår gikk til var 800, så derfor tar vi 800 watt i 3 minutter. Og så får vi heller ta mer hvis det trengs. Skal det her skje? Som dere så, så fikk vi jo sånne overraskelser sånn underveis i disse 3 minuttene. Det er fortsatt 21 sekunder igjen på klokka. Men nå hadde det virkelig roet seg på poppinga, pluss at lukta sier at vi bør kanskje ta det ut. Den er varm. Grytekluter. Popcorn! Jeg vil jo si at den her funket. Ja, her kommer jeg. Veldig tant når man ikke har salt på, bare sånn at det er sånn. Ja, men du kan jo salte nå da. Jo, jo. Vi ble litt overrasket når den åpnet seg, men det tror jeg faktisk han skal gjøre. Fordi at den blir jo full, og da kommer den opp til å døtte oppover. Ja, og det spratt jo ikke utover hele. Nei, det spratt litt et par. Ja, men det er lov. Første absolutt funker og bør tas vare på. Vi bestemte oss for å teste den her i dag også. Her så er det låser, så den her regner jeg ikke med at kommer til å sprette av. Da blir jeg mektig imponert, for de er veldig harde. Så du skal ha popcornet da i denne røde her. Sette på det som etter hvert blir serveringsbollen, og så skal den inn i mikroen. Jeg har nå satt styrken på 560 watt, og så tenker vi at vi tar 3 minutter på den her, bare for å se. Så vi vil sette på mer tid eller stoppe den hvis vi ser at han blir ferdig før. Da er den her ferdig også, det funket det også. Det er noen sånne ikke poppa popcorn oppi her. Så snur man den rundt. Og så tar man av det rød, så har man en rykende fersk batch med popcorn. Så denne funker også. Jeg fortsetter der Guro slapp for noen uker siden, har det blitt nå. Og skal teste den siste popcorn-kjøkkendingsen vi har. Det er en helt vanlig rød, hva kaller man det, dunk. Og poenget er mye av det samme som dere har sett tidligere. Vi skal helle popcorn rett opp i bånden her. Jeg kommer til å ta så det bare dekker, for forrige gang så ble det litt mye. Vi må sette på lokket. Det er veldig viktig at vi får ordentlig tett. Den plastikken som det her er laget, da har en veldig sånn, litt sånn, nesten litt sånn ekkel følelse, synes jeg. Jeg likte ikke helt konsistensen her. Inn i mikroen. Tar den på middels høy. Og to, nesten 3 minutter. Lokket har poppet litt. Au! Er det det? Men, det ble jo popcorn da. Konklusjonen vår er jo det at disse bøttene, det fungerer jo. Om det er en mer effektiv måte å poppe popcorn på, det tror jeg ikke. Du får det jo serveringsklart i en bolle i stedet for at du må helle det ut av posen. Jeg tror dette her er veldig sånn smak og behag greie. Vil du ha det litt kult, så er jo disse dunkene veldig fine. Om de er nødvendige, ikke i det hele tatt.
Det her var popcorn kjøkkendingser. Hvis dere har noen andre forslag til sånne temaer vi kan ha egne kjøkkendingsvideoer med, så kom med dem i kommentarene, eller send oss gjerne linker til andre kjøkkendingser dere finner. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!